Når de åpner et nytt dokument, så har de sikkert lagt merke til at det ligger noe her. Det er allerede, altså det er maler som vi kan bruke som allerede er laget. Ja, for eksempel så kan vi trykke på brev. Så for eksempel trykker vi på en mal du har lyst til å bruke. Trykker opprett. Og da kommer de i en ferdig utfylt mal der de fyller inn, for eksempel hvis jeg skriver navnet mitt her, så vil det også komme der, for de har satt inn felt. Så står det en hei navn på mottaker. Skriver for eksempel student der. Så du trykker egentlig bare på de feltene vi skal fylle ut. Og så lagrer det der du vil ha. Det er sånn de bruker maler. De ligger ferdig med felt som du skal fylle ut selv.